Man må holde bak der. Kom igjen, Elias! Elias! Foran mål, Elias! Der, ja. Kom igjen. Polen! Amrakim! Kom igjen! Fall av! Nasir, fall av! Bra, Istiar! Kom igjen! Start det! Der ja! Gå, gå, gå! Rett på! Bare utfordre andre! Utfordre, bare kjør! Ja, fin ball! Å, nydelig! Å, fantastisk! Kom etter da, gutta Elias! Du må inn i boksen! Kom igjen, helt inn! Der er du! Kom igjen! Kom igjen, Elias! Bra, Elias! Daniel, ut! Sett i! Med Bergman! Bra, Bennik! Kamera videre! Flytter vi opp laget, gutta! Vi skal presse dem som et lag! Ja, kom igjen! Sean og Even, dere kan ikke la han stå der. En må gå i duell. Å, kom igjen, Kim. Fall av Nasir! Adam, den er du på. Kom igjen. Elias, kom etter da! Ta med deg! Synd det. Bra, Martin. Oi. Vinner vi den da? Gå, Elias! Ja, der da! Ja da! Herlig, Adam! Skåle! Bra, Martin! Jeg tror jeg fikk hele pent og pyntelig, ja. Flytter vi ut! Ut! Videre, videre! Bra! Videre! Der, ja. Kim! Kim, du må hjelpe Ifti! Hei! Bakkant sikring! Kim, du må hjelpe Ifti her mer! Kom igjen, Vindrø! Kom igjen! Bra, Adam! Robin, nå har det skjedd tre ganger! Bergman, holde bak, Bergman! Bra, Kim! Der går du! Ja, bevegelse! Starte løpet! Der da! Åh, kom av da! Vi har da videre på Elias! Kom igjen! Synne! Ja, fint det her! Nasir! Sander!
Thomas! Bendik! Sett deg ut! Det er bra! Bra, Erik! Kim, du må ta løpet! Der ja! Der ja! Oi, det var fint! Bra, Erik! Det er rolig, ja. Bra, Thomas! Det er bra, Anders! Sånn, ja! Falle! Fallen var syv! Ja, bra forsøk! Oi! Bra! Men du har jo RP, har jo da tapet nå. Bare, kom igjen! Kom igjen! Jo, jeg tror ikke det er noe dyktig. Foran mål! Helt inn! Ja, det er en liten drøm, det. Jeg skulle liksom bli med Benny til koffer. Trille ball! Motsatt! Petrum! Det er jo mye mer skoeskinn. Kom igjen! Fremover! Bra, Milan! Det er godt jobba. Men gå, gå, gå! Hammer er plagri! Nå trim. Hammer er bakre! Ja, veldig god. Ja, ikke sant? Bra, bra, bra! Ja! Nei! Nå skårer ikke mål. Er det mulig? Så Martin bruker det hver gang han satser på å få utspark, men... Så bra. Ja, han har vært veldig god i dag. Ja, banespillet i hvert fall Martin. Ja. Finns det, ja. Han har reddet mange. Ja, vi har vært, jeg synes en av midtbanespillere har vært god. Adam og Thomas. Igjen da! Ja, hver gang. Nå må du skåre, Robert. Nei! Nå kan du gjøre det så himla pen.